Tuck S. Dette Sara Marlene. Flere av dere har blitt presentert for henne. Denne jenta har trosset alle ting for å komme hit. Hun har trosset sykdom, helse. Vi ser innimellom at hun er bak her. Det kommer av helse, rett og slett. Og hun kommer frem, og hun kjenner det at hun presser seg, men likevel. Så før i dag så fikk hun fikk et budskap, en hilsen, som jeg vil gjerne bare finne rom for. Jeg tenkte, når skal vi finne rom? Så er det som tenkte, ok, jeg tar henne opp hit. Sånn at du kan få lov å dele. For det er så viktig at vi hører hva alle har å gi. Så er du klar, mor? Ja, ta mikrofon. Det har vært snakk om det vi ser at Elim og Ballangen er et utspring. Og tidligere i dag på møtet som var tidligere i dag, så var det så ut av vinduet under lovsangen. Og så så på trærne på fjellene. Og så følte jeg Gud sa til meg at se på alle de trærne som er rundt i området her. Gå oppe på fjellene og se. Like så tallrik som disse trærne er, like tallrik vil de som springer ut fra dette stedet være. Takk, Jesus. Takk, Herre. På samme måte som Gud sa til Abraham at ditt folk vil bli tallrik, på samme måte så følte jeg Gud sa til meg at Ballangen ut herfra så vil det bli tallrik. Området rundt og hele landet der det kommer folk fram og tilbake så vil det bli mange, mange som enten har hørt om Ballangen eller som har blitt berørt av noen som har vært her. Og som blir kristne på grunn av det som skjer her. Takk, Jesus. Kan vi ikke bare be for denne jente her? Hun skal hjem til Sortland. Hun tar med seg masse frø. Jesu navn. Himmelske far, hun bare løfter opp Sara Marlene til deg. Herre, må du gi oss styrke og kraft. Herre Jesus, må du fylle ham med din glede og din salvelse og din fred, Herre. Takk, Herre, at når du har vært her sånn, så sender du ikke tomhent hjem. Men du sender ham med full last, Herre. Full last av det du har lagt ned i, Herre. Takk, Jesus, at hun reiser ikke alene hjem. Vi er med, Herre. Vi bare ønsker å velsigne, Herre, til å være til velsignelse. Så takk, Herre, at selv om hun reiser fra oss, så er det du som bærer deg, Jesus. Og du skal bære deg videre. Takk, Herre, at hun har vært her som barn, men nå kommer hun som en voksen jente. Og nå reiser hun som en voksen. I ditt navn, Jesus. Amen. Amen. Gå så sterk som du er. Amen. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Ja, det har vært noen dager. Jeg har vært hjemmefra siden... Når er du hjemmefra? Jeg så cirka på denne tida her, vel? Sånn, ja, enda litt før, forrige uke siden. Så jeg har vært en tur både her og der. Jeg har vært på Bleik, Andenes. Jeg har vært i Grøttangen og Gråfjord. Jeg har fått lov til å nyte godt av gode søsken. Jeg tuller og sier at jeg besøker Sognebarna, men det er kanskje ikke helt det. Jeg besøker noen andre Sognebarn da. Men i hvert fall uansett så fikk jeg lov å være på Ibestad på onsdag. Og være hos familie der, og det er slektstreff overalt, vet du. Og så da kom vi hit på natt til torsdag og har vært her, og det har vært
Vi vet aldri når vi går inn i en sånn helg hva som skjer. Vi har ingen anelse i hvilken retning. Altså, jeg har jo ikke ferdigskrevne prekener, ingenting. Jeg hadde en overskrift. Det var react, altså reager. Det dialekten min da, som jeg prøver å pådytte dere. Reager heter det fra der hvor jeg kom fra. Så det jo, jeg jo det vi kaller eikværing fra Øvre Eiker. Det ligger, kan si det i Buskerud da. Så stedet jeg fra ligger sånn cirka midt mellom Kongsberg og Drammen, hvis du vet hva det heter Vestfossen. Og der heter jo ikke Vestfossen, heter Vestfossen. Vi kutter ut alle T-ene. Og så der det reager. Ja. Så da, og kan du si for å... For jeg tenker, ja, ja, er det for en plass? Jeg skal få bare fortelle at Hans Nilsen Hauge har trådt sine fotspor der, og skapt og omdannet et helt samfunn der. Så der er det en rik arv. Og jeg forventer vekkelse på hjemplassen min nå, selv om jeg ikke bor der nå, så forventer jeg det. Så det er det. Bjørn min har dere møtt, flere av dere. Han er som de blant de stille i landet. Det er bare fordi han ikke kommer til ordet. Man merker han godt, selv om han ikke står på en prekestol. Han er min bedre halvdel. Og jeg er veldig, veldig glad og takknemlig for at Jesus gjør det sånn at han får være med meg. Og jeg ber om at vi må få lov å reise mer sammen. Fordi det er en berikelse for meg å ha han i nærheten og vite hvordan han er til velsignelse for så mange. Jeg må bare passe på det, for jeg glemmer jo det. Jeg også glemmer det. Sånn der, jeg må huske på å si tusen takk for at vi bare får lov å komme og gjøre så mye rart. At dette er en sånn landingsplass for den hellige ånd, hvor det ikke er noen begrensninger av noe slag. Og det at vi får lov å komme, at jeg får lov å dra med meg en hel gjeng med folk. At jeg får lov å dra med meg folk fra menigheten som jeg står i. Og bare, at de også bare kjenner seg så frie og hjemme. At jeg kan dra med alt. Det er et eller annet, da ser jeg hva katta dro inn, ikke noe sånt. Men her kan jeg bare, altså her er det, folk kommer, og det er bare så stort å bare få lov å være her og se, og... Og se at, det høres som sånn, sånn farveltale, liksom, det er ikke det. Det er sånn der, men takk for tilliten. Som dere alle viser oss, ved at vi får lov til å stå med, får lov å forkynne, får lov å be for, får lov å komme med hilsener, får lov å gjøre alle de tingene. Bare passe på å si takk, liksom. Takka går opp, men den skal også være, vi skal kappes om og hedre hverandre. Og vi kommer tilbake igjen i mai. Jeg gleder meg allerede. En av de sterkeste møtene jeg har hatt her, kan jeg fortelle om det? Bare sånn veldig kort. Det har vært i armene på en kirketjener. Jeg skal ikke drive liksom, men det var sånn midt i alt sammen her, sånn, så plutselig så landet jeg midt i en klem. For en herlig søster, og det var som å lande rett i Guds fang. Og det var sånn, jeg tenkte, hva skjer nå? Hva skjer nå? Men så tenkte jeg, og så bare slapp av, bare ta imot omsorg. Og så ser jeg liksom, ja, jeg er kirketjener også. Ja, å takk, tenkte jeg. Yes! Halleluja, vi er jo alle kirketjenere. Det er bare så herlig. Ja. Når Gud plasserer alle der hvor de hører hjemme, så de får blomstre. Og så får jeg lov å bare få en liten del av det. Da. Ok, hvis du har med deg Bibel, så skal vi til 1. Samuels bok. Takk, Jesus. Jesus. Første Samuels bok, kapittel 3. Takk, Jesus.
Takk, Jesus. Her har vi da også om denne unge gutten som var gitt til Gud. Han heter Samuel. Han tjente Herren under Elis tilsyn. Det er sånn, vi skal ta fra vers 1. Altså, jeg kunne jo lest historien, men det er jo sånn, ikke sant? Altså, mammaen hans kunne ikke få barn. Så sa far, hvis du gir meg en sønn, så skal jeg gi han til, jeg skal gi han til, altså til tempelet, gi han til Guds rike, gi han fra meg. Da tenk å gi fra seg barnet sitt på den måten der. Men i hvert fall, så det er jo en lang historie før her. Så denne gutten, han vokser jo da opp i kirka, for å si det, for å bruke vårt språk da. Han vokser opp i kirka, sammen med troende mennesker. Og jeg skal lese Jesu navn fra vers 1. Gutten Samuel tjente Herren under Elis tilsyn. Herrens ord var dyrt i de dager. Ingen syner brøt igjennom. Så var det en dag mens Eli lå i rommet sitt, og øynene hans hadde begynt å bli sløve, så han ikke kunne se. Guds lampe var enda ikke slaknet, og Samuel lå i Herrens helligdom, hvor Guds ark var. Da ropte Herren på Samuel, og han sa, «Ja, her er jeg!» Han løp til Eli og sa, «Her er jeg! Du ropte jo på meg!» Men Eli sa, «Jeg ropte ikke, gå og legg deg igjen!» Og han gikk og la seg. Men Herren ropte enda en gang, «Samuel!» Og Samuel sto opp og gikk til Eli og sa, «Her er jeg! Du ropte jo på meg!» Men han sa, «Jeg ropte ikke, sønn, men gå og legg deg igjen!» Samuel kjente enda ikke Herren, for Herrens ord var enda ikke åpenbart for ham. Da ropte Herren tredje gang, «Samuel!» Og han sto opp og gikk til Eli og sa, «Her er jeg, du ropte jo på meg!» Da skjønte Eli at det var Herren som ropte på gutten. Og Eli sa til Samuel, «Gå og legg deg, og blir det ropt på deg, så skal du si, «Tal, Herre, din tjener hører!» Og Samuel gikk og la seg på plassen sin. Da kom Herren og stilte seg der, og ropte nå som før, «Samuel, Samuel!» Og Samuel sa, «Tal, din tjener hører!» Jeg stopper der. Resten av historien får du lese etter hvert, men ikke nå. Samuel vokste opp i Guds hus. Han vokste opp sammen med alle disse offringene og ritualene og alt dette. Han vokste opp på et sånt sted. Det står altså at han hadde da rom. Han lå i Herrens helligdom. Der hun er da. Hvor Guds ark var. Der lå han. Tenk å ligge der. Altså, da er du virkelig i den innerste kretsen. Al-krem, al-krem, av de aller beste, av de best høyest utvalgte, er du ikke det? Hvis du da får lov å være der, så nær. Dette er jo da i Gamle Testamentet, ikke sant? Så du vet jo, dette er jo Guds nærvær. Og så, men når han er der sånn, så kommer disse ropene da. Men du skjønner det at han var i nærværet, men han kjente ikke Guds stemme. Du kan være i Guds nærvær hele tiden uten å vite når Gud kaller på deg. Du kan faktisk være så tett på og likevel ikke kjenne ham. Og likevel ikke kjenne stemmen hans. Ikke nok til å forstå at det er han. Og det er sånn, jeg tenker, hvor skremmende det er at man kan bli så vant til å være et Guds barn. Så vant til disse rette tingene som vi gjør, og de tingene som vi på en måte, vi gjør våre ting, og vi vet ikke hvorfor vi gjør dem. Vi bare er, og vi går, og vi lever i det, og vi har alltid gjort sånn. Og etter hvert, ikke sant, nå har jeg vært frelst i 21 år, og jeg begynner å bli en vane det her. Ja, da, jeg vet. Ja, du kan plukke ut et bibelvers, du kan si noe om det, og mene noe om det, og nadværen, ja, sånn og slik og ditt og datt. Og man kan liksom på en måte, man gjør sine rutiner da.
kanskje ikke du sånn, men altså, det fort gjort å bare sige ned i det at vi gjør det vi gjør. Og det sånn, ikke sant? Ja, Johannes 3:16. Ja, for så høyt av Gud elsket verden. Altså, det sånn, i stedet for at vi stopper og lytter. Lytter og gjenkjenner når Gud roper på oss. Når han kaller oss. Denne gutten han hadde, ja, han var ung. Ja da. Men han var faktisk vokst opp inne i herligheten, inne ved siden av arken. Du burde jo tro at han visste litt grann om hva Guds stemme var. Hvordan dette fungerte. Men jeg møter så mange mennesker som er nærmest født inn i og oppvokst i kristne familier, som rett og slett de har ingen anelse, fordi alle bare forventer at dette skal de vite. Selvfølgelig skjønner de alt av kanonspråket, selvfølgelig har de lest Bibelen igjennom 3-4 ganger i løpet av et år. Selvfølgelig så har de opplevd alt mulig, selvfølgelig kan de det her. Nei, faktisk ikke. Du kan faktisk glemme å lære opp de som er aller nærmest. Eli hadde ikke lært gutten. Han hadde ikke lært gutten å høre Guds stemme og gjenkjenne Guds stemme. Og her har du disippelgjøring igjen. Du har noe med dette her med at den generasjonen som har gått foran, med det at de må lære neste generasjon. Hva er neste generasjon? Det er ikke nødvendigvis ungdommen. Neste generasjon kan være den neste generasjon etter deg. Det kan være hvilken som helst generasjon, egentlig. Men plukk en generasjon, da. Og gi det videre. Du må lære. I det dere lærer dem å holde alt jeg har befalt dere. Sant? Gjøre disipler. Eli, han hadde forskjønt sin plikt. Som en Guds mann. Nå skal ikke vi kaste steiner på Eli, for han gjorde så godt han kunne han. Men han hadde nå denne gutten her, da. Ja, der er du, ja. Ja, fint det, ok. Ja, må du legge det da, og så må du stå opp igjen. Altså, den her, for han var så vant til å ha han rundt seg. Vi faller så fort i sånne vaner. Vi elsker våre vaner og våre rutiner og alt det her. Og så som han rene sa, at det plutselig så bare switchet rundt der. Bare, oi, nei, kjære, hvor skal vi jo vann? Og, ja, det gjør vi, ja. Altså, den villigheten til å gå på utsida av rutinene, jeg tror vi må se mer av det. Vi går i det vante, Her skjer det noe utrolig spesielt. Denne gutten har også da dilta med i tralten, ikke sant? Vi gjør det, og det er den presten til det, og så er det den til det, så er det den sangen til det, og så er det rutina til det, og så skal vi ha noe, så har vi møteannonser, så har vi det, så har vi traktater, og så har vi det. Altså, vi har alle våre greier, og jeg elsker alle disse greiene. Men det må ikke bli en lov. Det må ikke bli et tvangstrøye, det må ikke bli noe som er, ja, men sånn har vi aldri gjort det før. Jeg husker vi hadde en periode, så hadde vi en leder, en som var forstander i menigheten jeg var i, det er et stund tilbake, så jeg kunne vise å telle på fingrene i det hele tatt. Men altså, han pleide å si det at vi har ikke slik kutyme. For det første, jeg har jo da vokst opp mer eller mindre under en tappekran. Jeg har liksom ikke vokst opp med alle disse her ordene. Jeg skjønner ikke disse, og jeg tenkte, kutyme, det hørtes da veldig fint ut. Men hva betyr det? Jeg tenkte, det burde jeg jo tydeligvis skjønne. Men jeg skjønte ikke det, altså det var jo sånn veldig litt sånn, vi har ikke slik kutyme her. Og jeg tenkte, nå har jeg gjort noe forferdelig gærent. Jeg følte meg som jeg virkelig burde gå og skamme meg med en gang. Men jeg visste ikke hva jeg hadde gjort da. Det visste jeg ikke. Men jeg bare tenkte, siden han sa det så fint, så måtte det jo være veldig viktig. Jeg forstod ikke det. Og så var det sånn, var et eller annet greier han snakket om. Altså, det heter jo ikke gangen heller, det heter jo få igjen. Altså, det er jo ikke kananspråk engang, det er jo bare, og kan du si, altså, ikke engang det, men da jeg elsker fremmedord, jeg samler på fremmedord, men det er altså, hør sånn, vi har ikke slik kutyme her, Solfrid, altså der kommer jeg da på 11:30, jeg kommer jo alltid på 11:30, jeg kommer aldri innenfor denne kutymen, eller hva det heter for noe, du kan kalle det hva du vil, kostyme kaller jeg det heller, for det er jo bare... Men du forstår den her, med at vi har sånn, ja,
her gjør vi på denne måten, og her gjør vi på denne måten, og her gjør vi på denne måten. Jeg var så heldig at jeg fikk lov til å være med og undervise på et alfakurs. Og jeg elsker alfakurs, jeg synes de helt nydelige. Denne gangen så var det han som skulle lede dette alfakurset. Han var jo da tidligere vokst opp i Indre Misjon. Så hadde han plutselig sett dette med dåpen, så han hadde rota seg opp i dåpsbassenget, og dermed så var jo ikke han velkommen lenger der hvor han var. Så han kom jo ramlende sin i vår menighet, han da. Og der fikk han jo fritt utfolde seg. Og det var jo nydelig det, han kom da med alfakurs. Og det var jo så utrolig sterkt. Så kan du si, etter noen år da, så ble det liksom sånn at, vet du, så var jo jeg da, jeg datt jo i gryta. Det, altså, jeg ble jo fylt med den hellige ånd, og det der det vi har... Altså, det ble litt spesielt, fordi at jeg mistet jo alt av hemninger. Og det var vel cirka da det var at vi ikke hadde slik kutyme, jeg ikke helt sikker. Men uansett da, så han her, han prøvde å være ryddig, fordi at han hadde tenkt at nå skulle han da være... Jeg har ikke tenkt at jeg skal tråkke på noe her, bare slapp helt av. Man skulle liksom være litt sånn økumenisk, er det det heter? Ja. Sånn felleskirkelig. Så vi skulle ha da en sånn, eller ikke vi da, han skulle ha da en sånn alfakurs. Hvor han da hadde invitert da folk fra forskjellige kirkesamfunn, og i det hele tatt, og det var jo fint. Og så midt i et sånt kurs så var det undervisning. Hvem er den hellige ånd? Hva gjør den hellige ånd? Hvordan blir fylt av den hellige ånd? Og det var jo sånn de sa det, at den eneste som kan snakke om den hellige ånd her, det er Solfrid. Men tør vi ta inn Solfrid? Jeg tror han beit neglene sine ganske hardt ned, enda han kjente meg godt. Og det nærmet seg helgen, han ble mer og mer nervøs. Han ble mer og mer nervøs. Og det, kjære ven, jeg har satt Solfrid på det emnet. Det går ikke. Nei, det går bare ikke. Jeg tror han hadde lyst til å avlyse så mange ganger. For han hadde jo sognepresten og alle disse folk. Det var jo virkelig kostyme. Og så skulle denne bråkebøtta komme da. Jeg tror han angret seg vilt. Jeg husker når vi nærmet oss, da skulle vi dra på sånn helg. Da skulle vi på hotell. Da. Det skulle vært så fint, vet du. Ja. Jo da. Vi kom nå på dette hotellet. Etter greiene av det, jeg tenkte, ja, ok, jeg får gjøre som jeg pleier da. Jeg tenkte, jeg får jo prøve å oppføre meg da. Det pleier jeg ikke. Men jeg tenkte, jeg får jo, ja, stakkars, for jeg så jo, han var jo så redd. Han var redd, altså. Han ledde, han var så redd. Jeg så han prøvde å ta seg sammen, han var helt hvit i ansiktet. Han var sånn, liksom, nå oppfører du deg, Solfrid. Jeg tenkte, ja, skal jeg være snill jente, ja. Jeg skal bare preke hva skriften sier, det går helt fint det her. Ja. Og jeg gjorde det. Ja, for man skal da følge andres kutyme. Ja. Vi skal ha litt respekt da, når vi har med andre folk å gjøre. Jeg mener ikke det at man skal bare slå løs. Men jeg forkynte utifra skriften. Utifra dette her, hvem er den hellige ånd? Hva gjør den hellige ånd? Hvordan blir fylt av den hellige ånd? Disse her er tre seksjonene. Og gjett hva når du underviser og når du påkaller den hellige ånd. Gjett hvem som kommer da. Da kommer den hellige ånd. Mm-hmm. Og jeg ante fred og ingen far. Jeg visste ikke hva disse het. Jeg kunne jo ikke uttale navnet på halvparten av dem. De har jo så fine navn, disse her presteskapet. Jeg skjønner jo ikke noe av dette. Vi har en som heter Beint Saghus. Han er herlig frelst. Ja, han er herlig frelst, Kai, men han var jo ikke der akkurat da. Men tenk på det, jeg sliter jo lenge. Jeg måtte spørre han flere ganger, ja. Hvordan uttaler du det navnet der? Nei, det er helt beint ut. Så. Herlig, glad fyr. Det eneste problemet med at han er så glad er at han brukes mest å få rett i begravelser, og da skal du ikke være så glad. Men det må man sette av. Ja, så kommer vi til dette her da. Vi har ikke slik kutyme her. Ja vel, ok. Så jeg tenkte, jeg kjenner jo ikke disse folkene, så det, jeg har jo ikke noe tap i. Jeg bare forkynner det skriften sier, og så får Jesus gjøre det han vil. Og jeg hører jo et spettakel nede i hjørnet, og tenker, ja, det er jo fint da. Ja, det er helt normalt, tenkte jeg. Ja. Og så
Og så var det noen andre, det var et eller annet som skjedde der, og jeg tenkte, ja, det ikke mitt ansvar, det de som driver og roper på Jesus, så det får bare bli som det blir. Jeg har ikke lagt hendene på noen, jeg tenkte, nei, skal ikke ha det på meg, det, nei, ikke, for jeg skal prøve å ta hensyn. Så sitter vi etterpå da, på hals, nei. I foajeen. Ja, faktisk, ja. Og så sitter vi der, og så sitter jeg og prater med en fyr der, sånn, tvers over bordet, ikke sant? Og det var bare så utrolig sterkt, for han var jo blitt omstøpt da, i denne settingen. Det var det som var det spektakulære jeg hørte nedi. Han hadde blitt omstøpt. Og det var jo, tenkte, gud, det var jo gøy. Det er jo normalt. Hvordan blir fylt av den hellige ånd? Ja, fylt av ånden. Altså, du kan kalle det hva du vil, for de fleste synes ikke noe om at vi kaller det åndstøpt, men altså, han skal døpe dere i den hellige ånd og ild. Det er bare, det er det det står. Så hva, altså, ja. Kom til poenget, jente. Og det som var jo det at han der som da satt tvers over for meg, han hadde jo da blitt åndstøpt med det at det plutselig så kunne han, altså, han tyda. Og folk kommer med tungeavtale, blablabla, ikke sant? Og han tyda, blablabla, og det var sånn der, oi, og helt rød i toppen, og jeg synes dette var jo kjempegøy, tenkte jeg, hvem er du? Er du frem? Ja. Så jeg satt jo der etterpå da, i foajeen. Og så, og vi pratet, ikke sant? Og så driver jeg og sier liksom sånn, ja, så, det, jeg prater jo alltid, uffa meg, jeg prater jo alltid. I hvert fall så sier jeg noe et eller annet med deg, ja, nei, jeg kunne godt tenkt meg at en konferanse i Holmestrand, men jeg driver og leter etter lokale. Og så ser han på meg, han der rød i toppen fyren. Og så sier han, ja, men kan du låne kjerka mi? Så, hva sa du? Ja, hvem vil du ha? Og så kommer han der som har vært så vettaskremt før dette skjedde da. Han har rikket, det er sognepresten, skjønner du. Og da tenkte jeg, å ja, ja, men hvem kjerke er den største, sa jeg. Den tar jeg. Ja, vær så god. Jeg fikk nøklene til millionkjerka og fikk lov til å gjøre akkurat hva jeg ville. Og gjett hva det sto på veggen. Det sto, den hellige ånds kjerke. Ja, så da jeg kom inn der, så tenkte jeg, må jeg oppføre meg ordentlig da. Men det skjedde, det gikk ikke så langt. Det ble ikke helt. Du skjønner, folk hang over benkeradene, det ble ikke helt. Men han, presten, han koset seg. Han opp og tyda og koset seg. Og det, vet du, han hadde det jo så fint, han hadde blitt fylt av den hellige ånd, og alt ble jo bare rot i kjerka hans, men han elsket det. Og kan vi si fra at det satt bare 2-3 stykker i benkeraden, så begynte folk å komme for de skulle se på den gærne åndstøpte presten, ikke sant? Det ble jo et liv å røre. Det blir endring. Når folk får et møte med Gud, du kan være, altså det er jo helt, altså, han, når han legger handa på meg og ber, kjimla det du, altså, der skal du se presten sin, altså. Du kjenner bare, hå! Og så kommer den der utrolig salve, så han bare taler rett inn i livet, og bare så enorm kjærlighet og alt mulig. Hver gang jeg møter han på buttingen, så er det bare sånn, hei! Altså, du kjenner denne koblingen, det er samme for meg, og du står på veggen hos deg, så lenge du elsker Jesus, så er det, da elsker jeg deg, altså. Det gjør jeg. Men Samuel, han hadde vokst opp i dette her, og han hadde ingen anelse om dette med å høre ifra Gud. Han hadde ingen anelse, og Eli hadde jo hørt ifra Gud på et tidspunkt. Men han hadde begynt å bli sløv, han hadde begynt å bli sliten, han begynt å bli slapp. Han kjente ikke igjen, tenkte, ja, for maser du nå igjen, liksom. Men etter hvert så skjønner han. Heldigvis er Gud tålmodig, han kommer flere ganger. Han gir seg ikke når det er noe han vil, og takk og lov for det, for jeg er treig i oppfattelsen, altså. Så ikke sant, da står det, da kom Herren, vers 10, og stilte seg der. Og ropte nå som før. Samuel, Samuel. Og da skjønte endelig Samuel hva han skulle gjøre med det han hørte. Men det er så fort gjort at vi havner i våre vante spor, i
måten vi ber på, måten vi, altså alt det her. Og det flott det, med gode vaner. Men hvis Gud kommer og prøver å slå oss litt ut av banen, så må vi ikke protestere så fælt. Vi hadde liksom noen sånne folk som vi bare kunne alltid kjenne igjen. Det var ikke sånn de bare spant i gang. De begynte på 2-3 ord, og så plutselig bare... Så visste de, ok, da kan jeg gå og ta kaffe, og så kan jeg vente til de ferdig. Fordi de hadde sine vaner. Sine vaner, og det var flott. Og det var herlig med mangfoldet. Men det noe med dette her med å tenke ut av boksen og la Gud få lov å gjøre. La han få sin vei. Det en sang, ikke sant? La deg Gud få sin vei, han har planer med deg. Mm. Så hvordan hører vi? Når han roper. Sant? Marianne her, hun har hørt han rope flere ganger når han handlet på det. Nå reagerte han. I det øyeblikket som på en måte, jeg har nesten på følelsen akkurat som Herren kom og stilte seg opp ved siden av deg og bare ropte, Marianne, Marianne, her er jeg, klar. Altså jeg, det sjelden jeg har sett et så klart menneske på å ta standpunkt i forhold til å gå med Gud på den måten der. Jeg synes det helt nydelig. Høre hans stemme, det ikke det vi alle har lyst til? Eller har vi det? Er du helt sikker? Ja, men hvis du hører, så må du gjøre. Tør du det? Ja. Det ikke sikkert du liker det han sier. Hvis du vet hva som rett, og ikke gjør det, sier skriften, det synd. Hvis du uvitende, det ikke noe problem. Men hvis du vet hva som rett, og så gjør du det ikke, da lever du faktisk i synd. Nei, vi liker jo ikke det ordet da. Nå hadde vi det så koselig denne få igjen. Hæ? Ja, men vet du hva? Det faktisk så at vi lyd Herrens ord. Vi skal være lydige imot det skriften sier. Ikke imot det vi har blitt undervist opp igjennom, men det han underviser oss, når ånden taler, den som har øre, han hører. Og når du hører, så betyr det da må du handle på det du hører. Det har en konsekvens, og det derfor jeg spør egentlig litt sånn med et lite glimt i øyet. Er du sikker på at du har lyst til å høre hva han sier? Hvis han sier til deg, ok, nå skal du dra dit og dit og dit og dit og dit og dit og dit. Nei, men jeg vet, jeg har ikke tid til det. Du må jo skjønne at jeg skal jo på, jeg skal det, jeg skal det, jeg skal det. Vi har alle disse unnskyldningene. Vi hadde han som lå ved Betesda-dammen, og Jesus sto rett foran ham. Og du, verden hvor mye unnskyldninger han hadde. Når Jesus sto rett foran ham. Hva vil du jeg skal gjøre for deg? Har Jesus sagt flere ganger. Ja, men du skjønner at ja da, jeg vil at du skal det, men ikke akkurat nå, for nå er det det. Ikke sant? Vi hadde den disiplen som sa at jeg må hjem og begrave faren min først. Faren var ikke død. Ja, men vi vet ikke hvor gammel han var. Han var ikke død enda en gang. Enda så planla han begravelsen. Han hadde en unnskyldning. Ja, men du skjønner at når faren min er død, da. Hvis bare da. Hvis bare sånn og sånn, da. Da skal jeg. Men her Samuel, han sier, tal Herre, din tjener hører. Amen. Og det å høre og lytte aktivt, det betyr med en intensjon av faktisk å lyde. Jeg vet ikke hvor mange ganger jeg har kommet med skrift, ikke sant? Ja, jeg ser det står der, men jo da. Det står frykt ikke. Ja, men du vet ikke hva jeg har opplevd. Det står ikke som et forslag, men med utropstegn, som egentlig en ordre, vær ikke bekymret. Det er ikke et forslag. Er ikke det. Det står, vær ikke bekymret. Jeg vet det ikke er enkelt.
Jeg sliter med det selv, jeg glemmer meg bort, og så ramler jeg I fella. Men det finnes, når han sier at dette mulig, altså vær ikke bekymret, så betyr det at han legger sin kraft I det. Altså Guds ord vender ikke tomt tilbake. Han legger sin kraft I det når han sier at dette mulig. Alt mulig for den som tror. Ja, men nei, amen. Samuel var en ung gutt som hadde vokst opp I kirka. Sara Malene her som var framme her, har vokst opp I kirka. Vokst opp med mamma og pappa. Søsken. Gått med Jesus. Sett utrolige ting. Vært I absolutt alt. Hun har blitt møtt av Gud igjen og igjen og igjen og igjen. Og så vittnet han her I formiddag, så vittnet han hvordan plutselig hørte Gud tale. At nå det på tide at jeg nummer én. At jeg blir satt først foran alt annet. Hun hadde så gode avtaler som hun kunne godt ha sagt. Ja, men du skjønner, jeg har ikke tid nå fordi at jeg skal på. Dette viktig, jeg kan ta neste helg. Jeg kan komme neste ballangens helg. Jeg kan det. Hun vittnet om det I formiddag, at det var noe som var med koret, og så var det noe som handlet om det at du I lederskap I ADHD-forening. Og det viktige ting. Ingen hadde sagt noen ting om hun hadde sagt det at nei, dette det, jeg har ikke mulighet denne gangen. Det var ingen som hadde sagt noe på det. Ja, selvfølgelig, vi skjønner, du kan ta det neste gang, du. Men hun hørte Guds stemme. Sara Malene, Sara Malene. Du skal ha meg som nummer én. Du skal nedprioritere deg selv og søke meg og gå avsides. Lydighet. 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 Ja, vi liker ikke det, men det er skriften. Når du hører han kalle, og når du hører han stemme, ja, vi kan være treige I oppfattelsen. Ja, da jeg også det. Jeg bærer på en personlig sorg, som egentlig det bare helt min egen skyld, så det ikke noe sånn medlidenhetsopplegg på det, men jeg kjente på det fordi at det var en I gamle miljøet mitt, som jeg følte jeg fikk kontakt med. Han var veldig alternativ, da mener jeg veldig alternativ. Altså han var involvert I alt så mye at jeg kjente det at jeg tør ikke å gå inn til han alene. Det var veldig alternativt. Men jeg hadde kjent den før han ble så ille. Jeg hadde kjent den før jeg selv ble en kristen. Jeg hadde kjent han. Sånn at jeg hadde en relasjon til han. Han kalte seg for noe et eller annet merkelig på nettet. Men jeg visste jo hva han het. Og han ble rarere og rarere og rarere. Og mer og mer. Og jeg kjente en sånn hjertedragning til at jeg spurte. Og... Vi var venner på Facebook. Jeg vet han var inne og leste, for han var stadig inne og kommenterte ting som jeg la ut. Jeg tror han var inne og så videoer herfra til og med. Altså disse her tingene. Og vi hadde kontakt. Jeg sa vi må ta en kopp kaffe en dag. Vi må ta en kopp kaffe en dag. Vi må ta en kopp kaffe en dag. Månedene gikk. Ukene. Året. Vi må ta en kopp kaffe en dag. Jeg kjente på det stadig, så tenkte jeg. Christian, det han het. Christian. Så tenkte jeg, nei, jeg kan ikke gå inn I det huset der. Det så mye greier, og det bare så, nei. Jeg må ha med meg noen. Jeg kjente liksom, ja, jeg utsatte, og utsatte, og utsatte, og utsatte. Og så fikk jeg beskjed, eller jeg fant det ut på nettet her I romhjula. At de hadde finnet noe hjertet hadde sviktet. Og jeg kjente, og jeg kjenner enda sorgen på Solfrid. Du hørte at Gud kalte. Og så valgte du å komme med unnskyldninger. Og det ikke det at det noe fordømmelse. Jeg kjenner ikke på en fordømmelse. Jeg gjør ikke det. Kanskje jeg burde gjort det. Jeg kjenner ikke på det. For det ikke noe fordømmelse for den som I Kristus Jesus. Men jeg kjenner på en sorg.
Jeg kjenner på en sorg over at Solfrid, strekk deg lenger. Når du hører, gå allikevel, selv om du er redd, gå allikevel, selv om du kjenner du ikke har alt på stell, gå allikevel. Og jeg kjente bare i mitt hjerte at jeg måtte bare ned på kne for Jesus. Jeg bare sa, tilgi meg. Og så har jeg et håp da, at han har hørt. Jeg har et håp. Jeg har et håp om at han har hørt at han ropte på Jesus på siste sekundet der. Men jeg vet jo ikke. Jeg vet han fikk med seg noe av forkynnelsen, men jeg vet jeg skulle dratt dit. Jeg skulle tatt den kaffen. Det å utsette og utsette og utsette og utsette det. Solfrid, Solfrid, tal, din tjenerinne hører, men ikke nå. Jeg skal bare. Og det er ikke sånn, liksom, å stakkars, uffe meg, men det for det som jeg sier, jeg har gått til Herren med det, jeg har sagt, Herre, tilgi meg. Men jeg kjenner jeg bærer denne sorgen på at en tapt sjel. Jeg har ikke råd til å miste noen. Jeg har ikke råd til å miste noen i det hele tatt. Jeg kjenner den der, og det handler ikke om at de kaller meg evangelister, det handler om at jeg er et menneske. Og jeg kjenner den hellige ånds sorg over det at, vet du hva, enda en sjel. Enda en sjel. Nei, det er ikke. For døra var åpen til hjertet hans også, vet du. Jeg husker første gang jeg var helt nyfrelst, da, så møtte jeg ham på butikken, og da hadde han ikke blitt så utrolig ille, så han hadde ikke gått så dypt. Da. Og jeg husker jeg var frelst, og jeg var, ja, og det er så herlig, Kristian, dette er bare nydelig. Altså, bare å lese Bibelen og alt. Nei, den Bibelen, den er skrivet av menneskehand, det her er bare rot og sånn. Da var han der at han var totalt... Sånn. Men på det tidspunktet som vi var kommet til nå, så var han sånn at, hvor står det i Bibelen, Solfrid? Hva er det som står der? Altså, døra var jo vi åpen. Så jeg kjenner på den her at, ikke en til. Ikke miste en til. Du vet ikke morgendagen, og når døra er åpen, det er faktisk at jeg ikke har noen unnskyldninger. Tal. Din tjener hører. Jeg frykter på det at du, liksom, når jeg snakker om sånne ting, så frykter jeg på at du skal kjenne på denne fordømmelsen, og det er ikke det du skal, for den kommer ifra en helt annen kant. Det er faktisk den onde som kommer her med fordømmelse. For det finnes ingen fordømmelse for den som er i Kristus Jesus. Og det er så viktig at ikke du tar imot den. Og kjenner, nei, se, jeg burde. Det er en buddhisme som du burde kaste ut av. Men nei, igjen, jeg bare bønnen min i hjertet mitt, og i hele mitt vesen er det et Herre, la det ikke være sånn at jeg bare fint på et møte er sånn, ja, tal, Herre, din tjener hører, og så går jeg ut, og så bare, ja, nei, la, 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 la. Altså, men at jeg aktivt beveger meg i det han sier, og ikke har en hel haug med protester. Heldigvis er Gud nådig da, altså her, han kom flere ganger, ja, men tenk om Gud slutter å kalle. Tenk om den døra lukker seg. Tenk om han har kalt så mange ganger at han sier, vet du hva? Nå. Jeg har sagt til deg så mange ganger hva du skal gjøre, og du gjør det ikke. Jeg snakket her om dagen, så snakket jeg om dette her med å fryse den full. Og for deg som ikke var her, skal jeg bare ta kortversjonen på det. Fordi at vi møtte en kar, og han hadde det problemet. Han var kristen, en herlig, nydelig kar. Utrolig flott menneske. Men det handler noe med at troen kommer av forkynnelsen. Og i hvert fall så var han så fortvilet, fordi at han kunne ikke pelle bær til høsten. For han syntes det var helt forferdelig at han ikke kunne pelle bær til høsten, for han elsket å pelle bær. Han syntes det var helt, han kunne pelle litersvis. Han syntes det var helt nydelig. Ja, men hvorfor kan du ikke pelle bær til høsten, liksom? Nei, fryseren er full. Og jeg tenker... Det
det er dette her med at vi har disse unnskyldningene hele tiden. At vi kan ikke ditt, og vi kan ikke datt, og vi kan ikke sånn. Jeg tenker på, hvis fryseren din er full, så jeg sa, du har ikke tenkt på å gi bort det du har i fryseren da? Nei, det hadde jeg ikke tenkt på. Men du vet at hvis han nå har hørt det, at det er normalt, for jeg sa til henne, vet du hva, vår far er en giver. Vår far er en giver. Han ga alt han. Han ga sin eneste sønn for å dø for oss. Han ga det beste han hadde. Ga han, og han er fortsatt en giver. Han gir, og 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 han venter på oss, og han gir igjen, og han venter på oss, enda vi er så tunghørte, og vi later som vi ikke hører noen ting, men han gir, og han gir, og han gir. Du har ingenting, altså, vet du hva? Du kan ikke puste engang uten at han gir deg livspusten. Du kan ikke blunke engang uten at han gir deg krafta til det. Du kan ingenting uten at han gir deg det. Og han gir, og han gir, og han gir, og han gir. Men det er sånn som jeg sa til han, vår far er en giver. Vi skal ligne på han. Så begynn å gi. Og når han hadde hørt, da er det ikke noe vits å komme med unnskyldninger her, altså. Jeg forventer at han har tom fryser til enhver tid. Og at Gud fyller han opp igjen. Men igjen, du har to ting, eller du har flere ting her da, med dette med at det hjelper ikke å bare være i Guds nærvær. Det hjelper ikke. Du kan ha vokst opp i kjerke, du kan ha vokst opp i rutiner, du kan ha vokst opp i alle disse her tingene. Men på et tidspunkt så må du selv personlig lære deg å høre hans stemme og lyde den. Og det er faktisk vår oppgave som har gått foran. Det er faktisk å lære den unge den vei han skal vandre. Står i ordspråkene. Lære den unge den vei han skal vandre, så viker han ikke fra den. Og lære videre, og gi videre. Hvordan hører Guds stemme? Ja, det er forskjellig. Men vår oppgave er faktisk å hjelpe hverandre til å høre. Og ikke bare til å høre, men også til å gjøre. Så vi har jo to vakre døtre. Og de hjelper ikke at jeg sier til dem hva de skal gjøre hvis ikke jeg gjør det selv. Jeg må være et eksempel. I tro og lære, i måten jeg går med Gud på. Bjørn må også det, for han er mann, han er far, for å lære sine døtre hvordan en gudsmann, hva slags kjærester de skal velge, hva slags kriterier, hvor vakre de er, hvor skjønne de er, hvor verdifulle de er, alle disse tingene her, sånn. Som en gudsmann, som en utrolig viktig rolle inn i livet til døtrene sine, på det å være et eksempel. Og jeg som mor, ikke sant? Jeg er jo eksempel som kvinne da, for mine døtre, som da, det blir jo på den måten, i hvordan bevege seg og lyde han. Men om jeg ikke har gjort det til nå, så er det også nå mulighet til å bare si, ok, ta det her. Begynn i dag da. Begynn i dag. I dag. I dag, om dere hører hans røst. I dag. Her og nå. Ta en bestemmelse. For at at jeg vil lære å høre stemmen din, Herre. Og når jeg hører, så vil jeg ikke bare høre, jeg vil gjøre. Ikke noe mer utsettelser. Ikke noe mer. Og jeg vil lære de andre, hvordan de skal gå med deg, Gud. Jeg vil være en som kan si, følg meg, vær mine etterfølgere, som Paulus sa. Følg meg, jeg skal vise vei. Vær en som baner vei for mennesker. Vær en som er med og bare åpner dører. Vær en som sier ikke bare, ja, nei, nå er det jeg som har tjenesten. Ta det med deg, løft det med deg. Ha bruk, alt du eier og har, og ta det med deg inn i det som Jesus nå gjør. Jeg har bare lyst til at det skal være det som på en måte ringer i øra til dere som er igjen her, og vi skal jo være sammen litt til, men at du selv våger å si, men da må du vite at det kan hende at du ikke liker den beskjeden du får.
Det kan hende han sier at vet du hva, du skal tilgi. Kan hende han sier at vet du hva, du må legge av deg. For eksempel om det er skam, om det er sorg, om det er hva som helst. Kan hende han sier sånne ting. Det kan hende at han sier at vet du hva, du er så perfekt i mine øyne. Og da må du faktisk velge å tro ham. For det er det som er sannhet. Du må velge å høre. Og høre aktivt. Og handle på det. Reager. Reager på ordet. Reager på det som er der. Og når du reagerer, så vil det få konsekvenser. I miljøer. I familier. Overalt. Vi skaper en kjedereaksjon. Hele veien. Er ikke Gud god? Han gir oss mulighet, han er så tålmodig med oss, men altså det er noe med det at ikke kom her og si at du skal begrave noen som ikke er død enda, altså. Nei, vi har ikke slik kutyme her. Gå og sett deg på igjen. Vi har lov å smile og le litt. Vi har det. Vi bør ha lov til det. Det er. Jeg tror at Guds ånd kommer til å slå ned i alle slags kirkesamfunn. Jeg tror at Gud skal fylle alle kirker og bedehus uavhengig av hva det står for noe på den veggen. Jeg tror at alt Guds folk skal reise seg som han har plassert rundt overalt. Jeg tror at vi skal få se at den hellige ånds kirke skal være den hellige ånds kirke over hele fjøla. Det skal være overalt. Jeg tror at den hellige ånd skal fylle hver eneste bygd og by. Og jeg er kalt til Norge. De sier at det er liksom Nord-Norge, Nord-Norge. Og jeg protesterer vilt. Ja, halleluja for Nord-Norge, men halleluja for Norge. Norge. Jeg elsker mitt land. Jeg elsker alt som har med land. Hver eneste krik og krok og alt. Jeg er så takknemlig at jeg har fått lov til å stå helt oppe på Nordkapp og få lov til å bare liksom se hvordan Gud bare elsker hele veien nedover. Det strømmer og strømmer og strømmer av hans hellige kraft og nåde. Og hans hellige ånd som kommer til å bare komme av strømmene og si «Ja, nå er du en av de som sier det kommer fra nord». Nei, det kommer fra Herren. Fra Herren. Det vil komme en tid nå hvor Guds folk vil igjen høre stemmen hans klart og tydelig. Hvor de igjen vil gå ned på kne for et annet menneske. Hvor de igjen vil løfte sverdet som er Guds ord og tale som Guds ord utover Norges land. Det vil igjen reise seg mennesker som har kall til å berøre menneskeliv på en dyp måte. Det vil være folk som har ånda av vekkelse over seg. Og de vil være folk du ikke venter. Det vil være folk som blir oppreist i en sånn salvelse og kraft. Og du tenker på, hvor kom de ifra? Hvem er de? Og bare pass deg, det kan være deg. Om du sier tal, Herre, din tjener hører. Det er helt utrolig, jeg har vært i farta så lenge. Nei, nå kunne jeg stått i 3 timer til, men skal kanskje ikke det? Nei. Takk, Jesus. Jesus. Takk, Herre, at du er så tålmodig med oss. Takk, Herre, at du er full av nåde og sannhet. Takk, Herre, at når vi kjenner sannheten, så skal den sette oss fri. Så jeg takker deg, Herre, at vi kan få lov å gripe tak i ditt ord. Vi kan få lov å gripe tak i det. Og så kan vi på ditt ord, så kan vi la oss bare berøre i en sånn salvelse, en sånn kraft som du gir, Herre. Priser deg, Jesus. Takk, Herre, at vi kan få lov til å bare oppleve at du gjester oss. Sånn som Samuel, han hørte ikke bare stemmen etter hvert, men han hadde faktisk et besøk av deg midt i rommet. Og du var faktisk så stor at du ikke bare viska, for du ropte navnet. Herre, takk at du har kalt oss ved navn. Hver eneste en. Og nå ber jeg her om at du kaller oss ut ved navn.
og løfter oss opp inn I en ny dimensjon, så gir oss det vi trenger til å bare gå videre. Til å gå videre. Og videre. Og så setter vi bare alt sammen på hodet. Det skal være rykte. De som kommer og setter alt på hodet har også kommet hit. Takk, Jesus. Takk, Jesus. Herre Jesus, jeg bare ber om at du skal fylle alle kirker. Alle kirker. Bare velsigner alle, både, altså jeg kan ikke navnet på alle disse forskjellige titlene, Herre, men det kan du. Herre, la det ikke være hverken kutyme eller kostyme. La det være bare deg, Jesus. Brennende hjerter I alle de rommene. I min fars hus det mange rom. Takk, Herre, at vi kan få lov til å gjeste alle disse rommene. Vi kan få lov til ikke bare, som det var sagt her, at du gjester våre rom, men at vi kan få lov til å se at du har skapt rom for oss, uansett hvor vi Så får vi lov til å bare gå inn I rom etter rom etter rom, og bare komme med din velsignelse, komme med din kraft, komme med ditt nærvær. Så stadfester du ditt ord med de medfølgende tegn og under. Herre, jeg ber for alle de menneskene som roper rundt I Norges land etter en berøring fra himmelen. De som kanskje har vokst opp I kirke og bedehus, eller vokst opp I en eller annen familie som har en arv. Jeg ber, Herre, om at de ikke bare skal være tett inn til arken og rose seg av det, men at de virkelig skal høre. Høre din stemme. Høre ditt ord. Høre deg, Jesus. Takk, Jesus. Jesu navn. Jesu Kristi navn. Takk, Jesus. Amen. Det har vært et langt møte. Takk for at du tålmodig når det blir dåp, og at jeg begynner å prate, da blir det mye. Jeg skal overlate møtet til Anne-Irene, men jeg vil bare si at det vil bli mulighet for forbønn her. Vi reiser ikke hjem enda, men det også mulighet da for å gå ned og ta en kopp kaffe og prate med noen, og gi kanskje et ord, gi en hilsen, hva som helst. Men her oppe skal det være stille. Eller sånn at det skal være Guds, ha respekt for det Gud gjør. Og så bare lar vi han få lov til å tale til oss. La han tale. Og så gjør vi det han sier. Det han sier deg. Det han sier dere. Gjør det. Amen.